Bilen går bra om dagen. Det er typisk, det vet du, denne nattkulla som vi har nå om dagen i november. Ja, vi har glemt å fylle vann på forgasseren, tenker jeg. Kjøleren er kald nok. Den er kald nok som den er. Forgasseren, den trenger ikke noe vann. Det forgasseren som trenger vann. Hva slags bil de har da? En Mongo. Den har seks på gasset. Jeg lar båret gå, Båret går. Volvo-sonett har ikke to på gasset. Den har... Ut, bap opp. Og så er den hørt i salen og har blitt italiensk. Volvo, ja, den er svensk. Den er italiensk, selvfølgelig. Det er Mercedes som er svensk. Den er italiensk. Volvo Sonett er ikke... Hvor er det så? De tar sjanser nå. Har de hørt om rotfylling av visdomstenner noen gang? Den er italiensk, ikke sant? Ja. Søster, da gjør vi klart rotfylling her. Da begynner vi armene hans, han får opp disse. Skal jeg få 10 amalgam og 40 marsipan? Ja, Volvo Sonett er ikke svensk, den er... Akkurat, det er det. Takk, da var det alt for i dag. Da kan de bare spytte ut. Og da tar vi neste time her. Kan vi jo ta søndag morgen klokken... Søndag morgen 17:30 nå i dag. Nei, det passer bra, det. Ja, takk, vær så god, neste her.